Nå har vi sjekket inn på hotellet i Nanjing, og dette er jo et hotell med bare suiter. Så her er det virkelig flott. Det ble 2 enkeltsenger nå. Så jeg håper dette oppholdet blir fint. Nå har vi fått maten på restauranten. Vi måtte jo gå og få oss litt mat før kvelden var omme. God morgen. Nå er vi ute. Vi har tatt både T-bane og buss, og nå skal vi til noe som heter Nanjing Niushushan, tror jeg. Noe lignende. Det skal være noe veldig flott, som jeg er ikke helt sikker på hva det er, men det blir veldig spennende å se. Nå er vi fremme. Nå skal vi videre til det virkelig store palasset. Dette flotte tårnet var det siste vi kom til nå før vi skal til bussene. Nå er vi oppe, ganske høyt oppe. Det er ganske langt ned her. Flott utsikt. Vi er ikke helt på toppen. Her er dette flotte taket. Nå er vi inne i bygget som er filmet utenfra. Nå er vi ferdige og skal etter hvert trekke oss tilbake til byen. Det var virkelig fantastisk der inne. Det var det. Nå er det en ny dag, og en dag uten veldig fint vær. Det ser ut som det kan komme regn, men vi har nå noen planer. Og nå sitter vi på restaurant for å spise frokost. Og ved en ren tilfeldighet så valgte vi faktisk begge den samme retten, litt pasta. Og nå er vi på vei til T-banen for å dra til Konfutsi-tempelet.
Dette er en ganske liten politibil. Veldig mye dekorasjon i gatene her. Da er vi her. Da var vi ferdige her. Nå kommer vi ut igjen på gaten. Her kan man få kjøpt spyd med forskjellige typer mat på gaten. Nå kjøpte jeg et sånt glass med blekksprut. Vi ser veldig lite til skikkelige store butikker til å handle i, men det er veldig masse av disse små sjappene langs gaten. Det har vært en dag med lett regn i dag, så det skal bli godt å komme seg tilbake til hotellet. Men ellers så har det jo vært en helt fin dag. Nå er det kveld da. God morgen. Nå er vår siste dag her i Nanjing startet. I morgen skal vi videre til Shanghai. Så det ble litt annerledes enn det jeg hadde forventet at retten skulle se ut, men jeg bestilte noe annet da. Dette ble nå mer en suppeskål enn en tallerken med mat, for min del. Men, vi får se hvordan det smaker. Det var en god middag, men nå kom regnværet. Det var fint jeg hadde denne her. Så, ja, god middag, sa jeg. God frokost, mente jeg selvfølgelig. Jure var så slem at han tok selvfølgelig paraplyen. Så den fikk jeg ikke, nei. Nå er vi ute av T-banen og skal se om vi kan komme oss til Jiming Tempel. Nå har vi kjøpt billetter. Sjekk på dette flotte her. Jiming-tempelet i Nanjing er et av Kinas eldste og mest aktive buddhistiske templer. Det ble opprinnelig bygget i år 527 under Liang-dynastiet, og navnet betyr direkte oversatt Hanegal-tempelet. Tempelet ligger på en høyde rett ved Xuanwu-sjøen og den gamle bymuren i Nanjing, noe som gir en fantastisk panoramautsikt over både historiske og moderne bydeler.
Da forlater vi åstedet, eller hva jeg skal si, og fortsetter ferden. En liten fruktbutikk utendørs. Her er det, vet du, virkelig flott. Yueyang-tårnet er et spektakulært 52 meter høyt Ming-dynasti-inspirert tårn på Lion Hill i Nanjing. Tårnet ble åpnet i 2001 og er berømt for sin panoramautsikt over Yangtze-elven og de røde søylene og de grønne glaserte taksteinene. Dette er da noe av utsikten fra toppen av dette tårnet. Her ser vi de andre byggene ovenfra. Det var flott der, det skal jeg i hvert fall ikke si imot. Men jeg begynner å bli litt sliten etter å ha gått i så mange trapper. Herregud, det tar på kreftene. Nå har det blitt kveld og mørkt, og vi er på vei til det siste vi skal se her i Nanjing, som er en bro, en flott bro. Vi skal se en bro som heter Nanjing Eye. Se her hvordan det ser ut her. Det er noen svære tårn. Her fremme går det an å skimte en bro. Det vi går langs her nå, det er Nanjing Olympiske museum. Det skal bli litt deilig å komme tilbake til hotellet også, for nå synes jeg det begynner å bli ganske mye regn her. Her har vi broen. Denne broen heter altså Nanjing Eye. Og her er det jo en flott byutsikt fra broen. Nå har vi hatt en lang og flott dag her i Nanjing, og det er vår siste dag. Så nå er det bare å dra tilbake til hotellet og pakke sakene. Så skal vi i morgen klokken 12 ta toget videre til Shanghai, som er vår siste by. Og der skal vi ha 5 netter før vi drar tilbake til Beijing. Her ser vi broen fra en annen vinkel. God morgen. Nå er det vår siste morgen her i Nanjing. Vi skal nå til togstasjonen og reise videre til Shanghai. Det har vært veldig fint her i Nanjing, bortsett fra været. Det har ikke vært så veldig fint, men vi har nå fått sett ganske mye likevel. Sånn sett så har jo opplevelsen vært bra. Og jeg har lest litt om Shanghai, og der skal det være veldig flott. Så vi skal ha 5 overnattinger der før vi reiser tilbake til Beijing. Her har vi lyntoget. I hvert fall et av G-togene som vi skal reise med til Shanghai. Her ser det ut som det står et litt tregere tog.